Nå gjør vi det igjen. I nesten 200 år har vi endret verden. Og verden har endret oss. Nå går vi sammen for å akselerere overgangen til en bærekraftig energiproduksjon. Vi muliggjør lavkarbonproduksjon for en eksisterende olje- og gassbransje. Samtidig som våre leveranser innen fornybar energi skal gi vind i seilene til helt nye industrieventyr. Dette gjør vi gjennom digitale løsninger og ny teknologi som skaper verdi for både kunder og for samfunnet. Vi sikter høyt. Allerede i 2030 skal det meste av vår virksomhet være innen fornybar energi og lavkarbonløsninger. I dag står vi på skuldrene til alle som kom før oss. I morgen går vi på jobb for alle som kommer etter oss.